16 éven aluliak számára nem ajánlott. In the bus. Keep on walking, all the way. And keep on, deep down inside. Welcome to this beautiful refugee camp. You have to clean and fix your own rooms. Du kan ikke putte dem i samme rom, man. Jeg sverger, det blir Midtøsten her. Hindu, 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 hindu. Det er noen buddhister også, ikke sant? Skulle du putte de mellom hindu og sunni, så blir det en slags buffer. Anlegg. Det er ikke dimensjonelt for at hele jævla Afrika skal varme seg på det.